Hallo alle sammen, velkommen til Nether. Her står jeg og kommer meg egentlig ikke noe særlig andre steder enn akkurat hit, fordi, altså, portalen min har blitt ødelagt. Lang historie kort, altså den er ikke så veldig lang, den er egentlig veldig kort. Kort historie, enda kortere. Jeg kom ut av portalen, det var en ghast her, og før jeg rakk å gjøre noe som helst, før jeg i det hele tatt hadde kommet helt inn i verden, virket det som, så var portalen min ødelagt fordi ghasten spyttet en ildkule på den, og så borte vekk. Så nå er den her veldig ubrukelig. Jeg kommer ikke noe sted. Og da har vi egentlig bare en ting å gjøre. Vi må prøve å få tent portalen igjen. Og som jeg forklarte forrige episode, så har jeg jo funnet et Nether Fortress som vi kan lete etter ting i. Altså, er det ikke sånn at man kan tenne på den der med å bruke sånne greier man får av sånne flyvende gule ting som skyter ild på det? Jeg husker ikke hva de heter akkurat nå. Er det ikke sånn? Er det ikke sånn vi kan tenne den igjen? Tro, sa han håpefullt. Hvis ikke så får vi finne noe. Er det noen sjanse for at vi finner noe flint og jern der borte, for eksempel? Jeg vet ikke, men det er gjennom den gangen her i hvert fall som jeg gravde. Så ja, jeg bare gravde meg gjennom og gravde og gravde og gravde. Og så fant jeg til slutt et fortress som ligger opp her og rundt her. Og der borte, der borte ligger det. Her er det i hvert fall grus, så det er jo, jeg kan jo finne noe flint da. Kan vi ikke gjøre det? Jeg tenker vi kan gjøre det med en gang, så får vi litt. Da tror jeg vi fikk en der, vi trenger jo ikke mer enn en. Der fikk vi en flint, vet du. Så hvis vi finner jern nå, så er vi jo egentlig home free med en gang. Her var det sinnssykt mye lava, du. Veldig mye lava i Nether. Jeg skjønner ikke hvorfor det er så mye lava her. Skulle nesten tro vi var i helvete eller noe. Dæven, se der. Ja, jeg tror vi skal... jeg tror vi skal ødelegge litt for den der lavaen der. Det gjør vi sånn. Ødelegge litt, hvertfall. Nå skal vi ødelegge litt til. Dette har jeg brent meg på før, bokstavlig talt. Å faen, ja. Hei. Var det du som ødela portalen min, eller? Du kan. Det er jo definitivt også en måte å komme seg hjem på, da. Selv om jeg skulle gjerne sett at det ble litt mer spennende enn som så. Nei, men da får vi bare sæle på å dra tilbake igjen, da vel. Det er ikke noe annet å gjøre enn det. Jeg hadde jo egentlig håpet at det skulle bli litt sånn spennende episode, eller å, se på meg, jeg skal prøve å komme meg hjem fra Nether, og dette blir jagge med et eventyr. Det ble jo ikke et eventyr i det hele tatt, det ble jo... Det ble en tragedie, det greiene. Uansett, se på den nye døra mi. Var ikke den fin? Det er noe bak døra, altså. Så jeg har laget kisterom. For nå må vi ha ting. Altså, jeg har ikke noe oversikt over hvor jeg har lagt de forskjellige tingene, men jeg prøvde å sortere. Der har vi diamanter, det trenger jeg, for jeg må lage nye ting. Jern må vi ha. Hva har vi her? Redstone? Nei. Hva har vi her? Gull? Nei. Hva har vi? Ingenting. Sånn. Og sånn. Nei, ok. Mat har vi ikke der, men vi har det... Der har vi poteter i hvert fall. Her har vi gullrøtter. Se så mange gullrøtter jeg har. Altså, gården min trives veldig godt. Altså, tinga trives godt på gården. Vi må ha en sånn en. Og så må vi ha en sånn en. Så da har vi sverd og pickaxe i hvert fall. Vi må ha en... Nå var stemmen min veldig rar. Så tar vi med en øks og en spade. Ja, det burde være greit. Og så må jeg lage armor selvfølgelig. Det glemte jeg jo. Vi lager jernrustning, for jeg tar ikke sjansen på å miste en full diamond armor nede i Nether, fordi du vet. Jeg og drit meg ut, det er jo... Det går jo som hånd i hanske, eller pølse og... syltetøy. Det... Men, da skal vi se. Vi havner i samme portal nå, gjør vi ikke det? Det er ikke sånn at plutselig så havner jeg et annet sted. Det hadde vært litt kjipt. Samtidig som det hadde vært litt kult, for i da, du vet, da finner man noen nye ting, men... Neida. Hadde jeg vært smart nå, så hadde jeg jo tatt med meg en sånn der flinten stil, vet du, i tilfellet da det hadde skjedd noe drit inn. Vi er... på et helt annet sted, men jeg har vært her. Ja, jeg vet akkurat hvor jeg er. Jeg vet akkurat hvor jeg er. Her har jeg laget en liten sånn overgang, for jeg har vært her og samlet glowstone. Hva er det jeg har gjort? Da kan vi bare hoppe og sprette ned her, og så gjennom her. Og så er vi... her. Ok, nå trodde jeg vi var et annet sted, men jeg vet akkurat hvor vi er for det. Vi skal over her, skal vi. Så navnet på denne episoden her kan jo bli den gangen jeg ikke gikk meg vill i Nether del 2. Fordi jeg har ikke gått meg vill, jeg vet jo akkurat hvor jeg er. For nå kommer jeg, når jeg kommer ut der, så kommer jeg til den gamle portalen som nå er ødelagt. Da kan vi egentlig... Vi kan enten prøve å tenne på den igjen, eller rive den ned. For jeg synes egentlig det var ganske greit å ha den her. Skal jeg være helt ærlig? Ja, samme det. Ok, da er vi tilbake igjen, og vi ser det at det er ganske stort det greiene her.
Der, der borte står en Enderman. Her ligger tinga mine, vet du. Ja. Jeg tenkte jo ikke på det, at jeg kan plukke opp alt sammen igjen, men ja. Da har jeg det i hvert fall. Der ligger bua mi, og da kan jeg forsvare meg mot den der lille, eller store, svære driten. Jeg har fortsatt piler, jeg har det greiene der. Da er vi jo, altså, det eneste jeg mangler nå er de 49 levela mine, for nå er jeg level 7 igjen. Ja. Men da skal jeg gjøre det jeg hadde tenkt å gjøre i sted, i hvert fall. Sånn, vet du. Effektiv avstenging av en lavastrøm. Det er veldig, veldig smart. Samme av det jeg gjorde her borte også. Da fikk vi fram litt quartz. Quartz, da tar vi den. Vi tar den mens vi enda er her, fordi, du vet, man får jo ikke nok av det greiene her, sånn, fordi jeg må jo, for det første så skal jeg jo ha, altså jeg vet ikke, jeg tenkte kanskje jeg skulle bygge huset mitt av sånne quartzblokker. Men så tenker jeg også at det kommer til å krasje noe voldsomt med resten av gården, så jeg tror at jeg skal finne et, jeg skal se litt på designs og sånn, da vet du, være litt sånn, sånn type som ser på designs, fordi du vet, designs er gøy. Og da tenker jeg vi kan få noe gøy ut av det, men nå skal vi prøve oss å se om ikke vi kommer oss inn her. Da må vi finne, vi får lage en liten inngang. Og da må jeg, skal vi bare lage oss en liten inngang her? Ta liksom friheten til å lage en inngang her sånn. Og da må vi markere. Vi må markere med fakler. Og så hogger vi oss inn. Og inn. Og enda litt inn. Og inn. Og så hogger vi oss inn, vet du. Og så, der, nå er vi på andre siden. En sånn der. Kan den, den kan jeg vel gjøre noe med, holdt jeg på å si. Ok, nei, men da har vi en gjennomgang her da. Ikke en inngang, men en gjennomgang. Og når vi har en gjennomgang, så må vi også lage en nedgang. Nedgang er bra å ha. Ok, jeg kan skyte der, kan jeg ikke det? Og du er sånn som slime, så at du bare blir til flere. Og så bommer jeg. Og så bommer jeg igjen. Og så treffer jeg. Og så bommer jeg igjen. Og så treffer jeg. Det er ikke noe, dere skal ikke ha noe flere da, nei. Ok, ny strategi. Jeg ser det er vinduer der oppe, så hvis vi bygger oss opp dit, det er nok litt sånn risky business akkurat det greiene her. Men du vet, uten litt risky business, så blir det jo heller ikke noe morsomt, ikke sant? Så dette her, det kommer til å gå fint. Jeg har tru. Kan du vennligst ikke dytte meg ned herfra? Sånn ja, det var bedre. Jeg er litt sånn småbekymret, for hvis jeg faller ned her nå, så tror jeg kanskje at jeg dør. Muligens. Så jeg må være litt forsiktig akkurat her, sånn tror jeg. Ja, det er bra nok. Vi lager den her litt bredere hvis jeg ikke faller ned. Da kan vi komme oss inn, vet du. Hei, hei. Er det noen? Migmar has made the advancement a terrible fortress. Jep, da er vi i et grusomt fort. Og der renner det, drypper lava, så det er lava rett over oss her nå. Det er jo gøy. Det er godt å vite. Jeg føler meg så trygg jeg da. Ok, vi får sette ut litt fakler og sånn, sånn at vi vet hvor vi har vært. Og så har vi en, det er en sånn, det er en sånn enn det, ja. Det er jo, det er en sånn jeg skal ta det. For å få sånne der ting. Men først så gjør vi sånn. Og så får vi, der har vi horse armor. Nå kan navnløs på, var det noe mer jeg klippet? Nei, nå kan navnløs på armor også. Hører den der grusomme gasten nå, vet du. Der var du. Skal vi se, kan ikke du bare, hvor ble du da? Der er du. Kan ikke du bare stå stille? Hvor er du igjen? Der er du. Og så er, å, det var to, au. Det var ikke særlig lurt. Men jeg tok den da. Men det var en til her, var det ikke det? Der ja. Jeg er verdens beste, jeg liker ikke de lydene. Jeg er verdens beste nether hunter, holdt jeg på å si. Men jeg er jo ikke det, men jeg er ikke så verst. Ikke så verst når alt kommer til alt. Into fire. Jeg var oppi her, jeg tror enda mer. Jeg trenger jo ikke så mye. Diamanter kan jeg jo alltid få bruk for. Golden horse armor. Nei, jeg har egentlig ikke lyst på dem, jeg. Iron, greit. Jeg kan godt finne en diamond da, så kan Seilbjørg få den, så kan det var sånn pigman det. Så kan han navnløs få jern. Det blir alltid spennende å se om jeg kommer til å finne veien tilbake igjen, fordi sånne nether fortress er jo ganske svære stort sett. Ganske sånn labyrintette. Er det et ord? Det er ikke et ord det, labyrintette. Minner om labyrinter, kan man si. Åh, dæven. Ok. Jeg føler meg ikke veldig velkommen her nede.
Men nå driver dem der der driver og slåss med au, meg og skjelettet. Skal jeg spise bakt potet, ja. Ikke vær så bøse nå. Ta den. Se på meg, dodger ildkuler og alt sammen. Hæ? Blaze var det de het, den der tinga der. Blaze rod var det jeg ville ha. Nå trenger jeg det egentlig ikke da, fordi at jeg skal ikke... Jeg trenger jo ikke å aktivere den der portalen igjen nå. Jeg har litt lyst til å gjøre det egentlig, fordi at da slipper jeg å løpe hele den veien rundt, bare sånn for å komme tilbake igjen. Det kan jeg gjøre. Jeg kan aktivere den igjen. Her skjer det ting. Her skjer det ingenting. Det greiene her, hva kan jeg bruke det til egentlig? Er det sånn nether wart, er det ikke det til? Hva kan jeg bruke det til? Sikkert noen sånne potions eller noe sånt tull. Men se der, vet du, han har tatt med seg guttungen sin på jobben igjen. Jeg synes det er så fint, den her, det virker som det er veldig sånn ordentlig arbeidsmiljø her på dette stedet. Det synes jeg er ordentlig. Jeg synes det er ordentlig at det er ordentlig arbeidsmiljø. Mange ganger skal jeg si ordentlig egentlig før jeg blir lei. Jeg hører en sånn der dings. Hvor er dingsen? Jeg hører en dings, men hvor er dingsen? Der er dingsen jo! Den er jo rett der. Dings. Og det er enda en dings. Nå var det mange dingser her, du. Ja, det er mere fortress bortover der. Der må jeg følge med, vet du. Oi faen, jeg holder på å dø igjen, jo. Spise litt mer bakt potet, altså. Det er ikke, igjen, jeg føler meg ikke veldig velkommen her, og det er ikke veldig hyggelig her, så jeg må bare få gjort det jeg skal, og komme meg hjem igjen så fort som mulig. Jeg synes jeg begynner å bli ganske god på pil og bue i det spillet her, altså skal jeg være helt ærlig med det, og jeg er alltid helt ærlig med det. Jeg kommer aldri til å være ikke helt ærlig med det. Bortsett fra at der var jeg ikke så veldig god. Der var jeg god. Men her er det sånn her gangvei, vet du, med sånn her blaze. Kan ikke du bare ikke være her? Og er det en blaze spawner oppå der? Er det derfor det er så mange av dem? Jeg tror det. Det er jo gøy. Ok, det var dumt. Jeg må være litt mer forsiktig, jeg merker det. Bom. Boing. Enda igjen. Det var voldsomt, det. Er alle døde da, eller? Ikke vær et nek. Ikke vær en nepe. Nei, eneste måten å stoppe dem på er vel egentlig bare å ødelegge, er det ikke det? Jo da. Nå fikk jeg en idé. Nå skal jeg risikere livet igjen for å lage en kul sånn greie. Jeg hører det. Jeg ser det, jeg, din lille faen. Nei. Og så dør jeg igjen. Bondelivet, det er så avslappende og rolig og fint, altså. Ingen bekymringer i hele verden. Mer enn nok mat, og det er som helt selvforsynt. Det er så idyllisk. Føler liksom det er ikke noe som kan ødelegge den der roen og den indre freden man får av å drive en gård, altså. Jeg er glad jeg valgte livet som bonde igjen. Tenk om jeg hadde vært en sånn som løp rundt på sånne steder jeg ikke burde være. Utsatt meg selv for fare og sånn. Jeg kan ikke se for meg gjøre det. Nei, trives best her, jeg.